Vi har vært nede på 3000 meter og fysisk plukket stein på området hvor det altså aldri har vært et menneske før. Det er roboter som går ned og plukker disse tingene for oss. Oljedirektoratet har hatt et tokt til Norskehavet, vest i Norskehavet, til den såkalte Mohnsryggen. Det er en undersjøisk fjellkjede som ligger ca. 1200 kilometer ut fra Bergen. Formålet her er å kartlegge og prøve å finne ut hva vi har av mineraler i denne spredningszonen. Det viser seg at i disse områdene så kommer det ut veldig varmt vann fra jordens indre som avsetter mineraler. Sulfider, svovelforbindelser, ligger i denne berggarten. Og de er sulfider av jern og mangan, men også kobolt. I din mobiltelefon så er det kanskje 30-40 grunnstoffer, altså mineraler. Så vår teknologi er helt avhengig av disse mineralene, og stadig å finne nye forekomster. Havbunnen her er totalt ukjent, det vil si den har vært målt fra båt, og du vet en oppløselighet på kanskje 50-100 meter. Nå har vi fått en oppløselighet på kartene våre på rundt 1 meter. Dette er viktig fordi at vi skal kartlegge de interessante mineralene som kanskje kan ha betydning industrielt om noen år. Dette har vært et vellykket tokt. Vi har også klart å samle veldig mye data. Vi har klart å samle mange spennende prøver. Denne skal nå analyseres i store tall, sammen med alle de andre prøvene våre.